Slå på rekord. Sånn kan det gå. Ja. Jeg husker det nå. Hvor var det? Jo, der er de ytre rammene beskrevet. Men her er det et utklipp fra ganske tidlig, da, at studentene skal gjennomføre en selvstendig metode- og problemorientert oppgave med utgangspunkt i et realistisk ingeniørproblem. Ja, dere kan jo lese. For kunnskap og ferdigheter for sentrale tema i studiet. Arbeidet utføres normalt i grupper. Det kan være samarbeid med bedrift eller en offentlig etat. Eller den kan inngå i utdanningens satsing på forskning og utvikling. Så det vanlige er at vi ser en miks av oppgaver fra eksterne bedrifter og en del internt genererte fra HVL eller andre utdanningsinstitusjoner. Forkunnskapskrav. Når dere kan melde dere opp i emnet, det er ingen, kan si sånn, ikke noe filter på entry. Det er ingen automatisk sjekk av forkunnskapskrav. Så jeg har innsyn, ikke i karakterer, men jeg har innsyn i hva dere har bestått og ikke bestått. Så jeg har sett litt gjennom det. Så det er mange har jo alt på stell, og det betyr jo du trenger ikke å ha, kan du si, null hull, men hvis du har 100 studiepoeng nå, så er du kvalifisert til å bli med på løpet og danne gruppe, velge oppgave. Hvis du for eksempel har 95 eller 90 nå, så kan det fremdeles være mulig ved at du gir en innsats nå i høst og ender opp med å ha 120 når røyken har lagt seg etter eksamen og eventuelt kont i januar. Det er litt sånn problematisk, for da er jo på en måte prosessen innen sensuren fra konten er i mål, så er man jo både godt inn i januar, slik at det kan være. Så der blir det egentlig fra sak til sak, da, om man skal avbryte bacheloroppgaven. Det har skjedd noen få ganger hvor det har vært for store avvik da, i forhold til denne rammen. Så jeg tror kanskje de som jeg har sendt liste til, de som er studieprogramansvarlige, og de da tar egentlig kontakt med de det gjelder og tar en diskusjon om en plan for å komme i mål med fagene nå i høst og fullføre da med bacheloroppgave til våren. Så det går også an da å ta bacheloroppgave til våren, men likevel stå igjen med for eksempel med ett fag. Det forekommer da jo ikke ønskelig, men det går altså an. Du trenger ikke å ha 180 studiepoeng i juni for å ta oppgaven, men du får jo ikke endelig papirer før du har fått alle 180 studiepoengene på plass. Det var nok om det. Spørsmålet her kanskje er kanskje bedre å ta sånn individuelt, kanskje. Så ta gjerne kontakt med meg eller med deres studieprogramansvarlige. Hvis det er tvil om hvem det er, kommer det helt til slutt. Hvordan får vi tak i oppgaver? Jo, vi på instituttet tar kontakt med bedrifter og henter inn oppgaver. Så der har jeg en lang liste med firmaer og kontaktpersoner som vi har brukt en del år, og som vi prøver å vedlikeholde og legge på. Så det er én metode, og det er å gå brevene ut nå senere i dag eller i morgen. Og så definerer også instituttet egne oppgaver. Disse oppgavene som vi henter inn, de eller lager selv, de blir såkalt åpne. Altså de blir tilgjengelige for dere å søke på. Det som er planen der, er at vi prøver da, vi har jo, jeg start, prøver å starte tidlig nok, da, at ikke det her blir for travelt, men
at planen nå er at dere jeg etter hvert som disse oppgavene kommer inn, og vi får på en måte kvalitetssikret det litt grann, så legger vi det ut på en liste som er tilgjengelig for dere. Det er egentlig et svært Excel-ark som de legges ut med et nummer og en beskrivelse og en tilhørende sånn oppgavespesifikasjon som dere kan lese. Det er ikke stort mer enn et par A4-sider. Det er ikke så mye informasjon i startfasen. Og så får dere en spørreundersøkelse 8. november. Og med svarfrist en uke seinere. Men oppgavene kan ha ligget ute lenge. Altså, men vi må prøve da å få Jeg har frist til bedriftene til 1. november. Og så har jeg litt tid på fram til 8. med å få eventuelt rydda opp i eventuelle ting som er litt uklart. Svarer vi den 15., og så blir det min jobb. Og der hvor det er flere som ønsker det samme, så må vi finne ut av det. Tidligere så har det vært eller har jeg fått lov til å bruke karaktersnitt på grupper. Nå får jeg ikke lov til det lenger, av en eller annen grunn. Så da må vi avgjøre på en annen måte. Med morell steinspytting, eller et eller annet sånt noe. Jeg vet ikke. Eller loddtrekning. Men jeg vet ikke om dere hadde føltes at det å bruke karaktersnitt har vært rettferdig. Ja. Eller? Ja, det var i hvert fall ikke det er administrasjonen som bestemte. Men det er jo en god del Det er jo ikke veldig uvanlig å bruke karakterer i utdanningssystemet. Men sånn ironidetektor. Ja. Studenter, dere kan også spille en rolle her. Dere kan også få tak i oppgaver. Og det er jo da en viss mulighet for at vi kan gå litt i beina på hverandre. Men det har ikke vært noe problem. Og jeg har ikke trodd bedriftene vet å beskytte seg sjøl. Så en del bedrifter har vel nå laget sånne faktisk egne søknadsportaler for bacheloroppgaver. Så du må nærmest logge Det er de store bedriftene, da. Hvor du logger deg på og søker elektronisk og spiller inn en liten videosnutt og har laget et voldsomt opplegg rundt det. Noen mindre bedrifter gjør det veldig enkelt at du bare nærmest kan vel nærmest ringe de eller komme og vise ditt ansikt og snakke med de, og så ordner det seg på den måten. Så her er det litt ved deres hvilken natur dere har, om dere liker å gjøre sånt. I snitt, så jeg har ikke snitt, men det, så har vi vel Det er kanskje sånn halvt om halvt med egne og interne og det kunne jeg hatt satt tikk på, men det er en god blanding i hvert fall mellom det her. Så studenter, ta kontakt med bedrifter og hent inn oppgaver. Og da definerer dere oppgavene på en sånn spesifikasjonsmal som ligger allerede ute. Dere kan også, hvis det er noe dere brenner for, hvis dere har en idé eller noe dere har lyst til å jobbe med Det er jo en glimrende mulighet hvis dere har lyst til å fordype dere i noe. Så kan dere nå bruke 20 studiepoeng og gjøre noe som dere har lyst til. Og få veiledning og hjelp. Så det er noe å tenke på, det òg. Så det er også en mulighet. Men da må dere kanskje snakke med en relevant faglærer og stille han spørsmål om han kan tenke seg å være veileder, og om han egentlig har tid til å være veileder. Fordi alle på instituttet er med å dra lasset med å stille som intern veileder. Alle oppgaver, uansett type, får en intern veileder, som også er sensor sammen med en annen ekstern sensor. Og de som er eksterne, de har også en ekstern veileder i det firmaet som dere er hos. Den eksterne veilederen i firmaet har ikke så veldig sånn formell rolle. Vi er ikke så veldig strenge med de med å si at de må gjøre sånn og sånn og sånn og sånn, for da støter vi de fra oss. Så vi satser heller mer på at hvis de er interessert i å tilby en oppgave, så er de også interessert i å få noe ut av oppgaven. Både bli kjent med de studentene det gjelder, og kanskje få noe Og at de er på en måte veileder i henhold til det. Men vi sier ikke at de skal bruke så og så mange møter eller så og så mange timer. Det
går vel jevnt over greit. Det er vel av og til det kommer grupper og sier at de ikke har fått så mye hjelp av det eksterne firmaet, men det er forståa per nå. Så vi har et mål. Målet er at, og fristen her, ja. Fristen for å levere inn egne oppgaver er 15.11. Så det er samtidig med den søknadsfristen. Og hvis du har da liksom innen 15.11. har en egen oppgave på hånda som du er ganske sikker på at det blir noe av, og at du vil gå for den, så trenger du ikke å søke. Vi vil helst ikke at du driver med sånn dobbeltbooking, at du både driver og jobber med egne oppgaver og søker på interne oppgaver. Det blir litt sånn komplisert. Men hvis du er på en måte sikker på at det her materialiserer og blir noe av, har kommet ganske langt i diskusjonen 15.11, så er det greit. Og det er jo 15.11, så er det ennå halvannen måned til 1.1, hvor ting på en måte begynner å, hvor man skal begynne å jobbe med det. Så det er fremdeles god tid, sånn som jeg ser det, da. Og så har vi et mål at alle skal være med i gruppe og ha en oppgave innen 22.11. Siste undervisningsdag. Og det er for at dere skal få tid til å fokusere på de eksamene og ikke drive og stresse med disse oppgavene og gruppene i eksamensperioden. Vi klarer nok ikke helt alltid få til det her, men i hvert fall at en sånn 95 av dere er ganske i boks med gruppe og oppgave da når eksamensperioden starter. Da på en måte kan vi slippe litt tak i det, og så kan dere fokusere på det, og så kan dere møte da første dag i januar. Er det den 6. eller 7. januar, som er første mandagen, og da begynne med oppgaven. Er det noen spørsmål rundt det her, eller? Krystallklart? Okay. Typer oppgaver. Produktutvikling. Det ligger jo midten i hjertet nærmest. Altså da ender det jo på en måte, kommer det sånne blokkdiagrammer etter hvert her. Kan ende lage en, da ender man egentlig å gå på en måte hele veien fra en idé eller et behov eller noe som er sånn halvspesifisert til noe fysisk. Det blir jo kanskje sjelden noe annet mer enn en prototype eller en modell. Innen for eksempel elkraftfaget, hvis du ser bort fra kraftelektronikk, så er jo elkraftfaget mer sånn teknisk prosjektering. Hvis man skal prosjektere en høyspentledning, så blir jo ikke det bygd i løpet av bacheloroppgaven. Så da skal ikke jeg si bare, for det blir da bare en papirsimulerings beregningsoppgave. Fordi man kan ikke bygge en vindmølle, man kan ikke bygge et vannkraftverk, man kan ikke bygge en trafostasjon. Sånn er det kanskje en viss grad innen automatisering òg, at store ting innen automatisering blir heller ikke bygd i løpet av bacheloroppgaven, men de blir prosjektert på detaljnivå i løpet av oppgaven. Så finnes det noen oppgaver som det kanskje ikke er så mange av, mer sånne utredninger, studier og forskning. Og det her er jo også mer rene papiroppgaver. Det er også mulig. Så der er litt hva dere føler for, kanskje. Design thinking. Det her, har dere sett denne her i Ing 303, eller noe som ligner? Ja, så jeg er litt mer sånn, jeg er litt sånn old school. Så jeg på en måte jeg meldte meg på et design thinking-kurs før pandemien, som det ble avlyst. Og så har jeg på en måte fulgt forelesningene på Ing 303, og det er mye bra i det som er sagt. Og jeg er ikke Men tror kanskje hvis du går ut i industri og sånn, og eksempel både industri og byggebransje og sånne ting, så er ikke design thinking så vanlig. Men det er kanskje ikke så ulikt en annen tankemåte som man skal ha det til. Så jeg har, før design thinking kom inn i bildet, så har jeg operert med en slags generell design freeze. Den ser jo mye kjedeligere ut, den er mye mer sånn firkanta, og så ser det ut som alt går framover. Det er ikke helt riktig, da. I slike
prosjektmodeller som vi hadde i disse tre firmaene hvor jeg har vært, så har det vært, vi har hatt prosjektmodeller som har lignet på det her, men imellom blokkene her, så skal jeg peke for de som er hjemme. Ok. Mellom blokkene her så ligger det porter hvor du må tilfredsstille visse kriterier for å gå videre. Så det er lov å gå tilbake, eller enten lov å gå tilbake fordi noe endrer seg, eller fordi du finner ut noe, eller fordi du ikke får lov til å gå videre av sjefene dine. Så, men så virkeligheten da, i denne modellen er også kanskje litt mer sånn da. Altså, virkeligheten er ikke slik at jeg vet ikke om du kjenner det fra egne erfaringer, ja. Altså, du har en skal pusse opp badet. Pusse opp badet er en sånn rettlinjet prosess, eller om det blir noen iterasjoner, eller noen endring av planer, eller tiden sprekker og budsjettet sprekker. Det er litt mer sånn kaos, kanskje spesielt i startfasen, og det ligner jo kanskje da litt på dette her, hvor her har de jo veldig mye piler, og den her finnes jo også i en sånn sirkulær tegning. Men vi kommer ikke til å snakke så mye om design thinking, det får du i Internet 3. Jeg relaterer meg mer til denne modellen her, som du også finner i blant annet byggebransjen. Så jeg har en kone som er konsulent i byggebransjen i Multiconsult. Så tror du hun bruker kanskje ikke akkurat de samme ordene som her, men det ligner en del når du skal prosjektere bygg. Så har du også faser, forprosjekt og detaljprosjekt og forskjellige ting. Så liksom, tenker Ing 303, den ligger ganske sånn upfront. Her er det mye snakk om marked, kunder, kan du tjene penger på det? Men det er ikke så veldig mange som får laget så mye. Jeg vet ikke hva dere tenker at dere skal gjøre på de oppgavene dere gjør nå i høst. Ja. Blir det bygd noe? Hæ? Ingenting? Det blir mye, mye upfront, sant? Derfor sånn, jeg føler i hvert fall at det blir da. Bacheloroppgaven. Da tenker jeg i hvert fall en del oppgaver innen noen av disiplinene, noen av studieretningene, de kan gape over ganske mye og kan rekke gjennom og kanskje ikke nødvendigvis helt her oppe på konsept, men kan dekke gjennom i hvert fall krav, design, realisering, test, få med seg noe av alle de fire hovedblokkene. Men som sagt, disse her, de som lager ting som er stort og tungt, de ender opp med å, når jeg bruker begrepet design, så er ikke design det å bygge det. Design er å bestemme, det er den detaljdesignfasen hvor du bestemmer og tegner alt eksakt og gjør all dimensionering slik at du er klar til å begynne å bygge og realisere og gjøre det fysisk. Så trafostasjonen stopper her. Den blir ikke bygd i oppgaven, og den blir ikke testet. Sånn blir det bare. Den kan simuleres, den kan beregnes. Det var litt om liksom, fokusområdet. Da. Jeg tror ganske mange vil være der eller der, og så kanskje noen få som skal gjøre noe sånn studier eller forskning, jeg vet ikke. I den virkelige verden så brukes det også Gantt-planer. Her er en forenklet Gantt-plan som er tegnet i Excel, som lager et rammeverk for jeg har så lyst til å gjøre det her, men så har jeg noen som skal se på det etterpå, da. Så nå må jeg peke her. Jeg står her som en sånn eksamensperiode i januar for de som har hygge med det. Så begynner det da mandag den 8. Da begynner, tenker jeg at da begynner vi. Da er det en 4 ukers bolk som innebærer 75-100 timer per student. Hvordan kommer jeg frem til det tallet? Jo, 20 studiepoeng er cirka en tredjedels ukeverk.
Og hvis vi setter ukeverk, det er 37,5 time, så er det cirka 25 timer. Og da 25 ganger 3 ganger 4 er 100. Så det er på en måte, det er jo en forventning om at det skal gjøres en innsats her. Og skal man få en god karakter, så tror jeg man må jobbe en del, altså. Og det er jo på en måte den virkeligheten som det skal ut i, så må dere jobbe opp mot 40 timer i uka, avhengig av det her med og uten lunsj og det greiene der. Så, og en spørsmål er en to tredjedels jobb. Så når vi selger oppgaven ut og sier vil dere gi oss bacheloroppgave, så sier jeg det at mine studenter de jobber 75-100 timer per student på forprosjektet, og så jobber de ca. 400 timer per student i den fasen fra starten av februar og til den leveres. Nå ser det som ikke er påskeferie her, men det kan jo hende dere får. men altså sånn, det er jo, her er jo sånn omtrentlig, men det er en signifikant klump med timer, altså, som sånn sett. Så det, og så så første sånn milepæl, det er forprosjektinnlevering, og den ligger an til å bli mandag den 5. februar. Så de røde her, det er milepæler, obligatoriske arbeidskrav. Så vi har et slags rammeverk. Alt skal ikke bare flyte, det skal være et rammeverk her som slik at vi kan på en måte få følt det opp. Og det er jo en del, det ligner en del på sånn som bedrifter kjører også, at man har rapportering. Så kommer selve bacheloroppgaven, den har ikke jeg kunnet detaljplanlegge, så den må dere, det er jo noe av dere skal prøve å gjøre i januar, er å prøve å bryte deres oppgave, den oppgaven dere skal jobbe med, prøve å bryte den mer ned i detalj og dele disse 400 timene opp i mindre bolker. Prøve, og det er kjempevanskelig hvis dere ikke har gjort det før. Det er vel aldri noen som blir helt utlært i det, tror jeg, med å se inn i fremtiden. Og prøve, men det er også noe som dere må gjøre senere. Hvis du jobber i et firma som for eksempel gir anbud, for å få en jobb, så må dere jo gjøre estimater av hvor mange timer, hvor stor er jobben, hvor skal vi legge oss på prismessig. Hvis dere får lov å jobbe time for time, så er det ikke så vanskelig, men anbud er ikke uvanlig i privat næringsliv. Så kommer det en ny milepæl rundt påske, litt sånn i stuss på, den ligger ikke i påske, men litt, den kan kanskje gjøres uka før påske, eller uka rett etter påske. Og det trenger ikke å være en dato for alle, men det skal altså gjennomføres en midtveispresentasjon med sensor og eventuelle andre som er interesserte. Så vi prøver nå kanskje å gjøre sånne mini-bolker, at de forskjellige fagmiljøene, at automatisering har en sånn dag hvor man har midtveispresentasjoner i sekvens, og da kan dere få muligheten til å høre på de andre gruppene innen deres fagområde, se på hvordan de presenterer, være interessert publikum, stille spørsmål, for liksom prøve å få litt, lage en slags greie av det da, at det ikke bare er noen som sitter alene på et møterom, at det blir litt stas. Men det er også et arbeidskrav, som er, med dette, så det er godkjent, ikke godkjent, godkjent, ikke godkjent. Så kommer det et, og dette er gruppearbeidskrav. Og så kommer det et individuelt arbeidskrav i starten av mai, som er et refleksjonsnotat. Her er det ikke karaktersatt, sånn som det er i Ing 303. Og så kommer oppgaveinnlevering den 22. mai. Den datoen er litt i diskusjon. Jeg kunne godt tenke meg å ha den litt senere. Jeg synes 22. mai er litt tidlig. Men det er bare nyanser. Altså, vi må ha den inn da, ja, innen en uke, kanskje. Kanskje du kunne tøyd den til den 29. Men her kommer det ny klar beskjed om når den er. Og så kommer det bacheloroppgavepresentasjon gjennom en periode, og da satser vi på perioden 3. juni til
til den 11. juni. Og her har vi litt fleksibilitet, og her foregår ikke nødvendigvis alt samtidig. For her er det jo samtidig med at det foregår både eksamener og konter. Så her må vi ha tak i, må intern sensor ha tid, ekstern sensor må ha tid. Så det er litt sånn puslespill, men det går vanligvis ihop, og vi får gjennomført. Og målet er at at alle har gjennomført muntlig presentasjon, muntlig eksamen, innen den 12.6., hvor da er det Expo, en sånn utstilling her på Kronstad. Og så er det i hvert fall en idé om, kanskje derfor den har fått 1%, om en avslutningsfest den 13. juni på Kronstad, hvor hvertfall som det har vært nå, er at fra 6 til 10, hvor vi betaler maten og mineralvann, og så dere er invitert, og sosialt samvær med de ansatte som har lyst, og litt taler og litt sånt, og taler mat og god drikke, og så blir det vanligvis sånn at dere går videre kanskje, og de gamle går hjem, men sånn er det. Så her kommer det. Så det er litt dårlig tid, men vi får bare kjøre på, fordi jeg hadde problemer med å få laget den informasjonsmøtet. Men altså, her kommer det litt mer altså, om, det her kan du jo lese selv i ettertid også, da. Forstudiet, 5. februar. Det sier mer, og så kommer det undervisning fra vår side i januar-februar. Da kommer jeg tilbake og sier noe, og så kommer det noen og sier noe om vitenskapelig metode, selv om det ikke er så veldig mange som skal ha så mye vitenskapelig metode nødvendigvis. Jeg synes ikke, hvis man gjør en ren designoppgave, så synes jeg det blir litt rart å gjøre det, pakke det inn i vitenskapelige termer, hvis det ikke er det. Det kommer kanskje litt på min bakgrunn. Men så kommer noen og snakker om fra biblioteket og snakker om litteratursøk og litt om det med skriving og bruk av kilder og referanser. Her er det kanskje behov for at vi kommer tilbake igjen på et senere tidspunkt, altså ut i mars-april, når det nærmer seg mer og man mer kommer til gang med skrivingen. Vi ser det er mange som synes det er vanskelig, og det er kanskje første gangen man skriver et mer sånn selvstendig, frittstående dokument. Men altså, her blir det undervisning, og så dere har fått en intern veileder, så alle har en intern veileder som dere har kommunikasjon med, og der er det skal være et minimums antall sånne veiledningsmøter. Det er både en plikt og en rettighet, en tosidighet her. Det er både det skal få veiledning, og dere må møte på veiledning. Og så har dere også da møter med de som har ekstern firma, de har også møter med ekstern veileder. Ja. Alle sånne på listen, er det noen som blir tilgjengelig på nett? Det ser jo det der, etter pandemien så har jo alt blitt ødelagt. Altså, så det kommer ofte som et spørsmål, ja. Er det ønskelig ut fra jobb og sånne ting, eller er det? Ja. Nei, altså jeg skjønner det at det er fleksibelt, og det har vel egentlig lært meg å leve med det. Så vi kan godt si det sånn at det blir det. At jeg bare erkjenner at denne våren er jo litt annerledes da, med ikke så mye styrt undervisning. Okay. Midtveispresentasjon, den som var rett før påske eller rett etter påske. Så det blir vanligvis en form for en PowerPoint-presentasjon som dere har laget. Jeg kommer ikke med noen mal. Dere må presentere på hvordan dere på mest mulig ærlig måte, hva dere har fått til så langt, og hva dere sliter med, eventuelle forsinkelser, kanskje det bør det replanlegges. Det er ikke noen har en foreløpig rapport, det er ikke noe krav. Dere må kunne fremlegge prosjektlogg og timelister. Det er kanskje spesielt hvis det virker som dere ikke har jobbet noe særlig. Så det her er jo muligens et
hvis vi gjør det her som en sånn samlesesjon da, så er jo målet at den samlesesjonen skal være, hva du sier, hyggelig. Hvis det er grupper som har behov for et spark bak, så vil ikke det skje i plenum, da vil det skje i neste veiledningstime med veileder. Hvis det er behov for å gire opp litt, for å komme i mål på et fornuftig vis. Refleksjon. Ja, det bestått, ikke bestått. Eller det er altså godkjent, ikke godkjent. Jeg må jo innrømme at jeg har aldri skrevet noen refleksjonsnotat. Så må ikke si noe mer. Jeg synes det er veldig vanskelig. Det betyr jo ikke nødvendigvis at jeg ikke er reflektert, men sånn er det. Så arbeidskravene for å få gå opp til eksamen, det er altså forstudierapporten, eller forprosjektrapporten, midtveispresentasjonen, refleksjonsnotatet. Har dere levert og fått godkjent det, så er dere good to go, og da er det innlevering 22. mai. I fjor var det felles for hele FIN, for at det skulle være rettferdig. Kan hende det blir en mindre justering. Jeg vil gjerne flytte den litt rann og gjøre det urettferdig. Men, og dette leveres da i Viceflow. Viceflow er en sånn digital safe, slik at da blir oppgavene liggende der trygt i hvert fall i 10 år. Så jeg kan gå tilbake og finne oppgaver i Viceflow, noe som blir levert for 5-6 år tilbake. Så ser vi her, Canvas, det blir ting borte. Så kommer bacheloroppgave, muntlig presentasjon. Den er i henhold til emnebeskrivelsen delt i en todelt del. Foregår da i tidsrommet 3. eller 11. juni. En åpen del, der kan alle delta. Også familie og bestemor kan delta. Det har skjedd. Så da er det altså en åpen del med studentgruppa, veileder og ekstern sensor. Veileder, skråstrekk, intern sensor, ekstern sensor og andre. Det kan være også, det kan være medstudenter som kan være med. Kanskje noen har lyst til å skal ha presentasjon dagen etterpå, har lyst til å se en før de skal i ilden selv og bli inspirert. Og så er det en lukket del hvor det bare er studentgruppa og veileder, intern sensor og ekstern sensor. Så ekstern sensor, han kommer inn nå helt i sluttfasen, og det er jo for, på en måte, så da henter vi det inn fra andre utdanningsinstitusjoner. De må ha master eller tilsvarende erfaring, eller fra bedrifter, næringsliv i regionen, slik at vi skal på en måte ikke drømme opp vår egen verden. Vi skal på en måte nivelleres litt i forhold til ting rundt oss. Ja, vurdering. Bacheloroppgave med justerende muntlig eksamen teller 100%. Det er ingen av disse obligatoriske arbeidskravene de teller på. De må du gjøre for å få lov til å levere oppgaven og gå opp til muntlig eksamen. Og dere får altså en, og bacheloroppgaven består av innlevert sluttrapport, plakat, video og eventuelt produkt. Jeg sliter litt med den plakat-video, så at i praksis så den teller ikke ved vurdering, for jeg har, og det er litt sånn ulydig kanskje da, men jeg har veldig problemer med å forklare for eksterne sensorer hvilken vekt du skal legge på en plakat, og hvordan du skal vurdere om en plakat er en A-plakat eller en B-plakat. Den muntlige eksamen, her er egentlig den utgangspunktet for den, det her er kopi direkte fra emnebeskrivelsen, som er utgangspunkt for den beskrivelsen som jeg ga litt lenger opp her. Og så skal dere få vite karakteren på den skriftlige oppgaven, den skal dere få vite, den får dere vite senest dagen før muntlig. Dere vet om dere har fått en C eller en B på oppgaven, før dere skal gå inn og på en måte forsvare den muntlig. Og da kan du gå opp eller ned på muntlig, hvis avhengig av hvordan dere gjør den muntlige presentasjonen. Så det er noe bevegelse, begge veier, og kanskje mest opp, kanskje, fordi at sensorene har en tendens til å legge seg ned, og så gå opp hvis det blir en bra presentasjon. Altså det gjør det omvendte, det
Det blir liksom litt sånn nedtur for alle parter. Så da noe psykologi her. Litt mer detaljer. To sensorer. Ekstern sensor fra næringslivet, akademia, ikke HVL. Master, intern sensor. Se at jeg sier ting som jeg har skrevet. Men eksterne firma er ikke med å sette karakter, men de kan gi innspill, mer sånn uformelt. Altså, det er vel kanskje normalt å ha en telefon til det eksterne firmaet og høre hva, om de har noen synspunkter. Har det gått bra? Har de jobbet, liksom? For noen er jo befinner seg nesten hele tiden i det firmaet. De sitter der, får arbeidsplass, pult. Så da får vi jo ikke vi så mye inntrykk. Når det gjelder sensur, så er det retningslinjer for det, og da bruker vi noe som kommer fra UHR, Universitets- og høyskolerådet, som er noe felles retningslinjer som brukes i hele landet. Vi har ikke laget noe. Det ligger noe vekting i det dokumentet, og det burde kanskje tatt bort, fordi det er ganske vide rammer. Men oppgavene våre er jo veldig forskjellige. Og det her med noen skriver software, for eksempel. Og det å faktisk lage noe fysisk krever ganske mange timer. Spesielt hvis du kommer inn i debugging og avlusing og sånt. Det å få ting til å virke krever masse innsats, da. Og stjeler tid. Et dokument virker alltid, på en måte. Altså, du kan ikke si at et dokument har en bug. Men et reelt design har jo feil som du kan slite med å finne for å få det til å fungere. Sånn sett det er litt vanskelig å Vi driver og diskuterer det her med retningslinjer, men vi er ikke helt kommet i mål. Det her kunne jeg kanskje fjernet. Nå har vi hatt karakter i 2 år, så vi har kanskje ikke noe sånn kjempegod kontroll på alt som ligger ute og publisert, hvilken karakter det faktisk har. Men vi kan titte litt på Canvas til slutt, hva som ligger ute. Her er karakterer, og det her er altså studentkarakterer fra de to gjennomkjøringene vi har hatt, vår 22 og vår 23. Så det her er altså 22 studenter, så det dreier seg kanskje om 6-7 grupper, da, kanskje, som fikk karakteren A. Og det er totalkarakteren etter muntlig. Det er den som gjelder. De to, bare oppgaven og bare muntlig, de på en måte forsvinner og blir bakt sammen til én. Og det er på en måte den karakteren til slutt, såkalt justerende muntlig, som gjelder. Og kan hende, altså, jeg syns kanskje at vi var litt snille i vår. Vet ikke jeg. For meg som sitter og som prøver å holde styr på det her, så er det liksom å sitte på en sånn galopperende hest. Fordi det er litt vanskelig å holde kontroll på all den parallelle sensuren som foregår. Og det er ikke liksom som at alle har levert den samme eksamensbesvarelsen. Da er det lett å sammenligne. Her er det ikke lett å sammenligne. Og lett å lage en men så jeg var på en måte Vi hadde jo bestått, ikke bestått. Da, i våren 21 så var det bestått, ikke bestått. Og det hadde vært en lang periode. Men da kom egentlig påtrykket om karakter. Det kom fra studentene i all hovedsak. Vi ansatte ville ikke ha det, for vi syntes det er kjempevanskelig å sensurere dette her. Men jeg tror ikke vi hadde noen vi hadde vel én klagesak her. Ikke vi hadde noen klager i går. Kanskje det var så bra. Men du ser at hele karakterskalaen er på en måte i bruk, selv om det er kanskje mer en slags beståtten som har fått en gradering i 3 trinn, en ABC bestått. Ja, i og for seg det òg, da. Det bør være mulig å unngå det med E og stryk. Disse strykene, det er en historikk bak her, så det skal jeg ikke gå inn i her. Men man bør kunne, i og med at det er veiledet, så bør det være mulig å løfte alle ganske mye. Så derfor så ser vi ikke Det er ikke noen mål. Jeg har ikke noe sånn
Jeg har ikke noen mål om å se en sånn kamelkul rundt C, altså. Det er ikke noe mål for meg, fordi at det er en litt annen type oppgave, og den er så veiledet, så det bør være mulig å måtte løfte den del gjennom å ha god veiledning. Så jeg vet ikke om studentene fremdeles vil ha karakter, men jeg tror kanskje det ansporer litt til innsats, da. Det var vel det som var argumentet. At før så det var kanskje en tidligere så var det noen som spekulerte i hvor lite kan jeg gjøre og fremdeles få bestått. Det har vi ikke lenger, tenker jeg. Expo 12. juni. Da kommer den berømmelige plakaten som er formulert som et vurderingsgrunnlag som jeg syns er tøys. Også, men det å være her er på en måte et arbeidskrav, men vi har litt problemer med jussen i det, fordi det skjer jo på en måte etter at dere har fått eksamen. Etter at dere har gjennomført og levert oppgaven og justerende muntlig. Tidligere så sa jeg at jeg feiler ikke karakterene før dere har vært på Expo. Det får jeg ikke helt til nå. Men det er sterkt oppmodet om deltakelse. Det er ganske hyggelig. Og dere kan også få vist dere fram. Så det er altså et plakat, og hvis dere har noe å vise fram, så viser man det fram. Og det ser Er det noen som har vært på Expo? Det er liksom dilemma, for det er tidspunktet. Så det å flytte tidspunktet har vært diskutert, men det er en fordel å gjennomføre det her liksom til slutt, liksom. Som når alt er Når røyken har lagt seg. Men det foregår på denne måten, så det er varmt og tett. Og det er altså Her er det plakater langs teipet opp på vinduene her, og så er det bord. Jeg ser ut som folk begynner å bli litt slitne. Og så er det også fysiske ting, selv om det ikke er så lett å se på det bildet her. Og det er altså hele fakultetet, hele FIN, maskin, bygg, kjemi, bio, alle sammen på én dag. Så det er Jeg syns det er en Jeg syns det er en morsom dag. Og så må vi være flinke til å selge inn og få folk til å komme. Så Og da, hvis dere har lyst, så blir det en avslutningsfest. Her var vi på mezzaninen på torsdag 13. juni. Jeg syns det er mest praktisk å ha det dagen etterpå, fordi Og har vel diskutert det med de som har vært med tidligere, at det er ganske Etter den dagen på Expo, så er man kanskje Noen har da en del ryddejobb å gjøre med hvis de har store ting, og det kanskje blir litt sånn stressa. Så da, siden det ikke blir en siden Expo er på en onsdag, så passer det kanskje å ha det her på en torsdag. Men i hvert fall Det er ikke verst å tenke så langt fram, gjør jeg? Vi har en intensjon i hvert fall, og så får vi se åssen det går. Da har jeg vært igjennom den. Og så vet du ikke om du har lagt merke til at Åssen var det her, da? Hide Vi fikk den bort. Den er blitt rusten på Zoom nå. Det var det, ja. Hide floating controls. Vi har jo da et emne som er felles for alle de tre sitene. Vi har emneansvarlige Joar i Førde, Harald Spangberg i Haugesund og meg her. Og så har vi en fellesseksjon, og her prøver vi å stappe det som er felles, på tvers. Og så har vi litt som er forskjellig. Her ligger link til emneplanen. Her ligger linken til en rettleiar, en veileder. Og så ligger den derre UR-karakterbeskrivelsen her. Og så ligger det en side med tidligere bacheloroppgaverapporter. Og her er det en generell link til noe som heter HVL Open. Og der kan du søke på alle som er publisert av FIN, IDER. Har dere noen relasjon til FIN og IDER, eller?
FIN, det er Fakultet for ingeniør og naturvitenskap, der dere går. Og IDER er Institutt for data, elektronikk og realfag, hvor dere går. Hvis dere ikke visste det. Og så det er alle oppgaver som er her, og så kan dere da, så det er alle elektrooppgaver da, fra de siste årene. Som, men det er studentene selv som har publisert det, det er ikke vi, det er de har selv lagt det ut hvis de har lyst til å legge det ut. Så de er på en måte da, de har lyst til å, at andre kan lese det. Og så er det noen som er nominert til priser, og så har vi, her har vi en, her er egentlig det Excel-arket som jeg snakket om, som vi også skal lage i år da. Så det er et svært Excel-ark med oppgavenummer, en oppgavetittel, hvem det er gjort for, om det er tildelt, her ligger det som tildelt, og så er det også det som er egen, det er altså en egen oppgave, en egen innhentet oppgave. Og noen av disse her har linker, og det er da link inn i HVL Open. Så hvis jeg klikker på den, så kommer jeg inn i HVL Open, som er den publiseringsløsningen, så her ligger oppgaven til, til de som til Anja og Camilla og Sigve fra i, for, fra i fjor vår. Ja, jeg har ikke listende oppgaver fra i vår er ute. Den her er det, jeg har ikke laget noen linker enda. Jeg får se om jeg får tid til å gå inn og finne, men da må jeg på en måte se om jeg finner oppgavene, og så må jeg for å finne ut om de er publisert eller ikke. Men det kan jo være greit å titte på det. Her ser dere titler, firma som er her, og hvis du ser på, jeg har en sånn visning her av hvilke, her er på en måte hvem som ga oppgaver i fjor. ABB, Aragon, Asplan, Austevoll, CGI, Corvus. Altså det her er firmaer, og det er en blanding da av egeninnhentede og oppgaver som vi har fått. Så det er 14 HVL-oppgaver. Det er noen oppgaver på UiB. Så det er litt sånn, også sånn som Nansen-senter, det er altså et sånt forskningsinstitutt på klima. Så det er en god blanding av mye forskjellig. Jeg skal bare vise en ting til før jeg åpner opp for spørsmål. Informasjon. Her er den presentasjonen som jeg har holdt nå. Den blir litt oppdatert til den R2, og det er en sånn greie som jeg holder på med, at alt endres, og du finner alltid feil i ting du gjør, slik at da legger jeg det ikke uten samme navn. Jeg legger det ut som en R2 og en R3 og en R4, og så videre. Jeg tror det er en god vane, selv om de kanskje ikke er så vanlige lenger, jeg vet ikke. En tidsplan, det var den som var embedded i presentasjonen, som ligger her som en egen PDF. Så ligger den terminplanen til HVL, hvis dere skulle være interessert i å se på den. Men det er jo der jeg har hentet disse datoene for eksamensperioder og sånt ifra, da. Og så er det en spesifikasjonsmal for bacheloroppgaver. Hvis dere skal ut og snakke med noen, så må dere prøve å, kan du gi den til dem. Og så finnes det også et følgebrev som dere kan bruke hvis dere skal snakke med noen, og bare som gir en informasjon. Så dere kan gi spesifikasjonsmalen og følgebrevet til et firma, og når dere snakker med dem. Og så kan dere også henvise til meg. Altså, det går helt fint hvis dere trenger mer informasjon. Link. Opptak kommer. Spørsmål. Nå går vi over tiden, men jeg håper det er greit. Da, jeg har ikke mer egentlig stoff nå. Så det er egentlig signalet at jeg setter i gang, sender ut, spør bedrifter, de som jeg har spurt før.
og med en viss suksess, og at dere kan også da gå i gang, ikke være redd for å gå i beina på meg. Mange av firmaene er kjempestore, og det kan, hvis dere kjenner noen som kjenner noen, hvis dere har en onkel, tante, en svoger, eller en eller annen som er i et system, eller nabo, altså alt er mulig. Hvis dere har kan det ofte være lettere å komme inn den veien enn å komme inn på toppen, sånn som jeg fikk beskjed om at Statoil, de sa på toppen, sa de, vi har ikke bacheloroppgaver. Men vi fikk bacheloroppgaver likevel via andre kanaler, så der var altså topp og bunn hadde litt forskjellig dypt ned i systemet, så syntes de det var interessant, og som en rekrutteringsvei, men offisielt så gjorde de det ikke. Så bruk de kanaler dere har, og det dukker nesten alltid opp oppgaver hvert år fra firmaer som jeg ikke visste om. Så det er bare oppfordringen. Og så må dere ha kontakt, helst e-post, og stille spørsmål. Så er det noe, jeg kan lage en sånn her, jeg liker sånn åpent regneark, hvor dere kan bare skrive spørsmål inn i. Det kommer en link på den Bergen-siden til det. Altså det kommer en link her under Bergen kommer en link til en sånn, jeg kaller den for Bergen SOS, spørsmål og svar. Så kan dere stille spørsmål, og for da blir de kanskje ikke personlige spørsmål da, men ting som er mer av sånn felles interesse. Hvis dere er mer personlig natur, så må dere sende e-post så er det information overload. Spørsmål nå på sparket? Nei? Er det liksom tidlig enda, eller? Er det passe nå? Eller skal jeg gjort det noen uker siden? Eller er det bra å kikke i gang nå? Vi har, men altså det er altså resten av september og oktober, og jeg prøver å få bedriftene til å respondere innen 1. november, og de må på en måte purres og kikkes i de også da, som alle må. Dere kan trekke det noe lenger hvis dere jobber med egne oppgaver, men har en kontakt som dere pleier for å prøve å lage en egen oppgave. Men da får vi bare holde kontakten. Så går det her veien det her. Ha det. Thank you.